Om att det tidigare köpare av huset som har sålt på grund av oförklarlig aktivitet i källaren. Jo då, vi har snackat lite om det. Ja, det går bra. Jo då. Nej då, vi har så vitt begynt att flytta in och sånt. Ja. Nej, jag tror vi har det. Tror du er han der? Nei. Men tør du gå inn? Nei. Jeg ser ikke. Lukas! Det var jo bare tull. Bilsalg en periode til jeg finner en jobb i nærheten. Ja. Jeg tenkte jeg skulle begynne å male veggene her i kveld.
er det med han? Han er sur. For jeg dyttet han inn i rommet nede i kjelleren. Bodø har i dag tidlig blitt utsatt for solide hærverk. Hærverkene blir ikke fanget direkte på kamera, men en ungdom er observert ved flere av byggene, trolig i tidsrommet for når hærverkene skjedde. Politiet ber denne ungdommen melde seg etter at flere av byens bygg fikk vinduene knust. Han har foreløpig status som vitne i saken. Politiet kan kontaktes på telefon 028 dersom du har informasjon om saken. Lukas! Jeg tror jeg har funnet det. Det lukter gammelt her. Gammel fjul. Det er der borte. Ah. Velkommen. Have a seat. Isak, det er ikke plass der, men det er plass rett der. No, you cannot sit there. Ja, da må vi ikke faktisk bryte dere. Jeg fikk din melding. Is it your friend who's going around the city, breaking out all the windows? Ja. Din venn blir kontrollert av en energi. He's breaking into places, trying to gather more evil lost souls, so he can free them. Sir. Hallo, det er bare noe å finne på. Lucky for you, jeg vet akkurat what you should do. First, du må tenne fokkelen.
This will call the energy. But you must not go near B eller folk. And when he shows up, shine the lights on him. He doesn't tolerate bright light. Och efter det brukar det glasa to capture the energy. And just like that, it's done. And when you get the energy in this glass, kom till mig. Din vill vara tryggest har. Okay. Excellent. That we see 100 kronor. Ja, jag kan anta. Ja. Bara husk, you have 1 hour to catch him after lighting the torch. Är du klar? Det är nu eller aldrig. Jeg glemte glass hjemme. Den er åpen. Kan du kjøre? Nei. Jeg er på stasjonen. Jeg fant den. De får hjemme til glasset. En tok av ditt nødstilfelle. Ja, hei! Magnus her fra Burgerpresse AS. Har du noen gang hatt lyst til å presse burgeren? Press min hva for noe, sa du? Press burgeren? Er du klar over at dette er en nødstelefon? Ja. Burgerpressa koster bare 59 kroner. Pluss frakt. Så det blir 84... Det blir 84 kroner. Det er kun for nødstilfeller. Hva skjedde nå? Thank you.
Jag har ett mareritt. Nei. Det var vanskeligere enn hvor det skulle være. But where are you now? Vi hjemme. But is it long since you lit the torch? And catch him now. Time is running out. This is your only chance. Vi må dra. Kom an. Vi klarer å gjøre det her sammen. Kom. Starta med. Hæ? Hei!
Flott. You've done well. You're well, this stolte talker. This will be safe here with me. Flott. Og tusen takk.